Hei og velkommen til Turfarm og en liten demonstrasjon av våres supertigg. Det er en AC-DC-tigg som er liten og lett. Det er våres minste versjon som vi også kan sveise aluminium med. Vi skal se litt på oppkobling og bruk av denne innstillingen. Det som også følger med i eska, det er slangepakke. Standard. Vi har tennbøret til slangepakken, så er elektrodeholder for volfram. Den. Det følger med slange for argon, dekkas. Det følger med en enkel elektrodeholder for de som ønsker å sveise pinner, så apparatet også kan gjøre. Jordklemmer. Lå det en ekstra tilbørspakke. Den skal ikke ligge der. Slangeklemme for å skru fast dekkassen fra flaska. Legg eska til sides. Vil også ligge tre volfram med tre ulike dimensjoner med som en demonstrasjon, så kunden kan bruke. Det kan også kjøpes uten. De her er de varer i stund. Dette kommer ikke til å spise. Vi skal se på hvordan vi setter sammen den slangepakken. Vi setter diffuseren. Vi må ha 2 mm klemmelser, 2,0 står det. Det er til denne volframen her. Sånn. Her har vi gasslinse nummer 5. Jeg tror det er gasslinse nummer 6. Den er fin til aluminium. Så det er rett og slett. En så lang volfram, så må jeg ha den lengste bakstøkken. Det er det som klemmer volframen på plass. Hvis volframen er litt slitt, det er litt ropa fremme, så det er vanskelig å trene inn fremmene. Ta den inn her. Volframutstekket, det skal være omtrent så mye, alt etter. Til stål og rustfritt så bør det slipes spist. Dette skal vi komme nærmere tilbake til en annen video. Utstekket skal være omtrent halvparten av diameter på koppen. For aluminiumsveising så er det tilstrekkelig å bare ha en sånn butt. Kan vi rett hvert lage litt av kula når du begynner å sveise. Det var kort om det. Så skal vi se litt på tilkoblet. Det som er veldig viktig, det er det at jordklemmen skal kobles på pluss. Plussen har vi her, til venstre. Den settes i gosset på metallet. Vi er koblet til slangepakken. Slangepakken, han skal kobles til minus. Det er så omvendt enn hvis vi brukte elektrode. Her er styringen til knappen. Kan også bruke sportpedal for de som ønsker seg tilbehør. Og sist men ikke minst, dekkassen. Så går det gjennom apparatet via en ventil. Så styres og aktiveres når du trykker på knappen der, det åpnes den. Dekkassen kommer til der bak med en slangeklemme. Så går det videre til flasken. Flaska har vi her. Vi ser at den er nesten tom. I dette tilfellet den stiller på regulatoren her fra 8 til 12-15 liter i minuttet. 8 kan være nok på stål, men vi må kanskje opp på 13-14 tonn inn. Alt dette. Det var kort om det. Vi skal nå se på innstilling på apparatet. Vi skal nå se på litt bruken og innstilling av apparatet.
superting. Først så må vi velge om vi skal sveise stål, eller vi skal sveise aluminium, om vi skal sveise med pinne, eller vi skal sveise med tigg. Vi skal nå vise innstillingen for tiggsveis med vanlig stål eller rustfritt. Og da velger vi at vi ikke skal sveise med MMA, altså elektrodesveis, vi trykker for tigg. Da har vi tigg med puls. Vi kan velge uten puls nå i første omgang. Så må vi velge at vi skal ha DC. Vi skal ikke ha AC, så er de her ulike kurvene her. Det er for aluminium. Vi trykker til DC. Så har vi trykknappet på startpistolen, på tiggpistolen, så da velger vi HF. Lift tigg, det er sånn skrapetigg. Det er hvis man skal sveise i et område hvor at du, det er fare for radioforstørrelser, for eksempel et sykehus. Vi velger vanlig HF. Så ser vi her, her viser det ampere, 100 ampere her. Står det A der. Trykk på pilen her nede for select-funksjon, så får jeg opp en ulike parameter her. Nå ser man jo at det endrer seg her, det er sekunder. Jeg trykker nå til pre-flow. Det er der som avgjør hvor lenge gassen strømmer ut av munnstykket før at det tennes. Og det er for at du skal få dekning på volfram og arbeidsstykket før at det tennes, og du unngår oksidasjon. Et sekund kan jo være fint. Dette er opp til hver enkelt. Jeg viser bare nå hvordan innstillingen kan gjøres. Vi har også en mulighet at vi trykker på lyspuren tennes og holder den en lav strøm til å begynne med før den går opp til sveisestrømmen. Og ser supertiggen, den hopper hele tiden tilbake hit. Så vi må trykke oss rundt til den, og her står det 20 ampere, det kan være greit. Og det velger vi antall sekunder, hvor det lenge det varer, før den går opp til sveisestrøm. 3 sekunder, det er fint. Nå hopper han tilbake dit. Vi kan velge at vi skal sveise med 80 ampere. Det er kanskje så veldig tjukt materiale da vi skal tinke. Og det her, det er innstillingen for aluminiumsveising, alt som ligger innenfor det grønne feltet. Alt som ligger innenfor det gule feltet, det er for pulsing. Du kan pulse både på stål og aluminium. Da vil han pulse opp og ned mellom en høy amperestyrke og en lav amperestyrke. Med en gitt frekvens og et gitt tidsrom. Vi går videre her. Downslope. Når du slipper knappen, så vil han i så og så mange sekunder gå ned til en lavere strøm før han slukker sveisebadet. Hvis jeg setter den på 3 sekunder, så går jeg på end current, så kan jeg velge at han skal holde 30 ampere i slutten, mens jeg slipper knappen. Og da holder han 30 ampere, så du får avsluttet sveisen fint. Så ønsker vi også å kjøle ned volframen til slutt på post flow. Og har man god råd på gass, så setter man i høyt. Da varer volframen lenger, og du slipper oksidasjon på den. Til han får kjølt seg ned. Vi kan sette han til 6 sekunder, 7 sekunder kanskje på aluminium. Det holder med 5 minutter. Sånn, dette var kort om innstillingen for stålsveis. Skulle du sveise med puls på stål, og vi trykker oss her til puls. Her velger vi en pulspeak. Hver gang han pulser, så kan vi velge at han skal gi en god og skikkelig puls for å få god innbrenning. Men for å slippe at du skal få gjennombrenning, så må vi ha en basestrøm. Her så kanskje er bare 20% av 170. Så det er prosenten av den pulspiken du har her. Og jeg trykker meg rundt til, der har vi pulsen, 170. Her har vi hvor lenge den er i prosent der. Det kan vi stille at han er for eksempel 15% av intervallet av syklusen i pulsen. Vi kan også velge frekvensen. Her står det 1 hertz, det betyr 1 puls per sekund. Vi kan sette, jeg hopper den tilbake, sånn, vi kan sette den til 3. Vi kan også skru den lokalisert. Hvis jeg trykker i rattet, så får jeg veldig god fart på. Når den går helt opp til 250 hertz, så trykker du inn i rattet, så får du mye
3 sekunder. Det her kan man prøve seg fram med alle de ulike parametrene der. Hvis du ønsker å lagre den innstillingen her, så har du en minibank her. Hvis jeg holder inne nå, der, så lagrer den under minje nummer 3. Nå er den lagret. Så hvis jeg nå gjør noe her, endrer ting, trykker meg tilbake nå til minje nummer 3, så er den på 170 igjen. Så nå er den lagret på minje nummer 3. Hvis jeg vil gå til minjebank nummer 4, så kan jeg lagre en innstilling her for aluminium, for eksempel. Så da trykker jeg her, velger puls off, sveiser uten puls. Vi velger en firkantpuls for aluminium. Vi må velge en strøm. 120 ampere på 3 mm er fantastisk. Vi må velge AC-frekvens. Den kjører vi godt opp. Får du en spiss og fin flamme. Vi må ha en negativ balanse. Det er forskjellen på når elektronene strømmer ene veien i lysbuen, så andre veien. Så høy balanse gir god rengjøring i materialet, men han trekker også mye varme opp i voldframmen, som gjør at du får beslit veldig på voldframmen. Lav gjør at du beholder voldframmen lenger, men kanskje dårligere rensing. Vi lar den stå på 30% balanse. Det er en sånn typisk standardinnstilling. 120 ampere der. Vi går til downslope. Den står nå på 3 sekunder. Det er greit. En current. 30. Vi tar den det samme fra forrige innstilling, ser dere. Post flow. Der. Jeg tror jeg kjører den helt opp på 7 sekunder. Sånn. Vi har en pre-flow på 1 sekund. Det er greit. Start current. 20 ampere. Hvis at du bruker fotpedal, så vil versken start current, upslope være i bruk, fordi at det er fotpedalen som bestemmer det. Samme downslope and current. Det også har ikke noen funksjon, fordi at det er fotpedalen som bestemmer. Det var kort om innstillingen. Så kommer det nye videoer om litt mer om selve TIG-sveising generelt. Sånn.